Yes, vi hadde kommet hit. Vi hadde fått den her beste lineære forventningsrette estimatoren. I det tilfellet vi hadde heteroskedastisitet som vi formulerte på den måten her, med de h-ene langs diagonalen. Så, og den her er jo bare enkelt og greit. En OLS-estimator på en transformert modell. Så vi kan rett og slett bare hente ut de her egenskapene for den her estimatoren, varians og så videre. Og vi kan da konstruere tester på bakgrunn av det. Og det her vi så på de t-testene, også t-verdiene og så videre, var som det som ikke ga noe mening noe mer, har vi plutselig en løsning for noe. Her er jo typisk en test der vi tester om den konstanten er null eller ikke. Så det skal vi ikke bruke noe mer tid på, det er konstrueringen av de her testene. Vi skal heller gå over til noe som har litt mer praktisk anvendelse. Det vi antok i sted her når vi kom fram med denne modellen og så videre, det var jo at vi hadde en sånn kovariansmatrise med de h-ene langs diagonalen. Og de h-ene, de var kjent. Det har veldig få, veldig begrenset praktisk anvendelse å anta at variansen er kjent. Den er så å si alltid ukjent, og den må estimeres. Litt problemet med det her da, er at vi har n sånne h-er vi må estimere, og vi har n observasjoner. Så vi skal estimere variansen da, til en epsilon, basert på en observasjon av det her residualet etter vi har funnet denne her modellen. Så type, her er en slags fordeling, hvis vi kan begynne å tegne opp en fordeling. Si at du har en observasjon, den ligger der. Og du vet at forventningen er null, det har du sagt. Det er fortsatt ganske drøyt å si at den er fordelt etter det der, på bakgrunn av en observasjon. Vi må finne på noe annet, rett og slett. Det holder ikke mål å gjøre det på den måten. Så vi må gjøre en antakelse av formen på denne heteroskedastisiteten. Så. Og det vi skal bry oss om hovedsakelig, det er det som kalles multiplikativ form. Og det er det vi så litt på her tidligere, når vi så på det korte eksempelet. Så vi antar at denne variansen til feilleddet er relatert på en eller annen måte til et sett med eksogene variabler i en vektor Z. Sånn som dere så tidligere, så er det en typisk en eller annen undersett eller subsample av den x-en vi bruker i regresjonen. Vi får det på en form som det der. Så i stedet for å ha n sånne h-er vi må estimere, så har vi j-alfa som vi må estimere i stedet. Det velger man jo litt selv etter hva man faktisk driver å modellere. Se litt hvordan det er innvirkning. Vi så jo i sted her så var det jo bare én alfa på det eksempelet. Så da har vi plutselig redusert det fra å estimere. Det var vel 100 på den her. Så går tilbake. Det er vel 100 observasjoner, kanskje det er 1000 observasjoner for alt jeg vet. 250 observasjoner tror jeg hadde.
systemene for å estimere 250 sånne varianser til hver enkelt, så er det rett og slett redusert til å estimere de her alfaen, og selvfølgelig den her må vi også finne på en måte da. Så det vi må ha en estimator for alfa. Det er det som er målet vårt nå for å lage den her formen for heteroskedasiteten. Da kan vi lage den her kovariansmatrisen, og da kan vi gange inn fra venstre, ikke sant, med den her p-en og så videre. Så uten at vi skal vise det her, så kan det vises da, for at det her er jo residualene etter du har gjennomført en sånn vanlig lineær regresjon, at logaritmen av dem i andre er lik log sigma i andre. Den vil jo bare være en konstant da, ikke sant? Pluss denne setten alfa og et feilledd her da, som er ikke er korrelert med set, og ikke har som også er det skal være erotørn at det skal stå at heteroskedasitet, det har den ikke, den har homoskedasitet, altså den har lik varians over hele. Så fremgangsmåten da for å gjøre det her, det er rimelig enkelt og greit. Vi kan starte, jeg tror vi skriver litt mer utfyllende på tavla. Vi starter med å estimere modellen med OLS. Altså vi har Y1 er lik II er lik XIT beta pluss epsilon I. Så vi estimerer denne beta hat med OLS. Det er det første steget. Neste steget, det er å regne ut det her log residualene i andre. Så residualene er jo rett og slett din II minus XIT beta hat. Altså den tilpasset verdien minus den observerte minus den tilpasset. Vi regner ut dem, tar de andre, og så tar vi logaritmen. Det er det vi har fra det som stod på forrige side. Neste så kjører vi en regresjon på det her, som funksjon av, eller på set i. Og set i-en er jo, sånn som vi så sist, så var det jo en variabel, og det kan være et undersett av variabler du har i modellen din, eller alle sammen. Det kan jo ikke være flere enn det du har i modellen da. Men i alle fall, så du kjører regresjonen, log i andre, er lik log sigma i andre pluss set, ja, det var en i der, set i transponert alfa pluss den her, det feilet det. Vi finner alfa hat med vanlig minste kvadraters metode. Vi vet jo ikke den her, men det her blir jo den her blir jo bare en konstant i det her. Det skal også sies at den her, det her feilleddet, det er som sagt det er ikke korrelert med den settingen som vi så i stad, men det har heller ikke forventning null, men det har kun innvirkning på den her konstanten, og den alfaen vil fortsatt være riktig. Så da har vi funnet alfa hat,
Da kan vi regne ut alle de her HI-hatt som som eksponensialfunksjonen av den der sett i t ganger alfa. Skal det stå en hatt der, for det er jo et estimat det her jeg snakker om. Og som vi så i det lille eksempelet vi hadde, så var det i det tilfellet så var det en eller annen exp. Ja, vi skal tror vi har nok hoppet av et trinn her. Vi hadde jo en sigma også, som vi må finne. Vi hadde jo på den formen her. Så lengst jeg har gjort det her, så må jeg kjapt hvordan vi finner den sigmaen. Jeg tror det står i sånn kjapt. Ja, du kan egentlig bare kjøre det rett på. Vi kan gjøre det sånn som det står der, egentlig. Og så regnet den trenger du, sigmaen trenger egentlig bare til slutt når du gjennomfører den inferensen på den her beta-stjerne. Men igjen, så vi som lever i dag er så heldige at vi har sånne program som IVIS og alt sånt som gjør det her for oss, så lenge vi spesifiserer det riktig, da. Det er det som må til. Så videre så skulle vi egentlig, jeg trodde det skulle være en slide til det her, men det var det ikke. Så vi får ta det på tavla. Jeg trenger kanskje ikke å ta det på tavla heller, men det er i alle fall. Så er jo det her, hvis den alfaen er null, så er det jo det tilfellet at vi ikke har noe heteroskedasitet. Vi har testet for det. Jeg tror ikke vi skal gå inn på formelle tester akkurat på det, men det er testet for det, og de ligger i IVIS dersom man ønsker å bruke dem. Men i alle fall så tester man på om de her er null eller ikke, og om vi da er de null, så vil jo de her ikke gi noe bidrag, og vi får en konstant varians over alle feilleddene. Så jeg tror det er en oppgave på det i den dataøvingen i morgen, så vi får gått gjennom det da, og sett at vi forstår det. Yes, det var det vi skal ha om heteroskedastisitet i denne omgangen i alle fall. Nå må man egentlig bare ha det i bakhodet resten av kurset, at det faktisk er en mulighet. Og at det kan være det både i dataen og i feilene. Og da at man må passe på å spesifisere modellen riktig i alle fall. For å få tolke det her og få gode resultater. Men autokorrelasjon, ja, det er enda et tilfelle der at variansen er konstant nedover diagonalen. I det tilfellet her så er det jo snakk om at de som ikke ligger på diagonalen er positiv da, eller er ulik null.
Og når vi snakker om autokorrelasjon eller seriekorrelasjon, så er det typisk at det er observasjon eller feilhet etter hverandre, det kommer etter hverandre typisk i tid da, som er korrelert med hverandre. Og ja, det er ofte tidsserier vi ser på da, sånn ja, kryssseksjonelle eller cross-sectional data der du bare eksempel tar masse forskjellige hentinn, masse forskjellige data fra forskjellige kilder på samme tidspunkt, eller du er indifferent overfor tid. Det kan være forskjellige resultat av ja, alt mulig som ikke har med tid å gjøre, så er det ikke noe problem å snakke om. Problemet er når man arbeider med tidsseriedata, der du har daglige observasjoner, du har timesobservasjoner og så videre. Og etter det jeg har skjedd, så har jeg ikke vært litt borte i tidsseriemodellering allerede. Litt sånn fort og gærlig, og kanskje litt for fort, jeg vet ikke. At det kom litt tidlig i kurset, at man kanskje ble litt sjokka. Men i alle fall, det vanligste måten å se på autokorrelasjon, det er når vi snakker om en førsteordens autoregressiv prosess, eller en AR1-prosess. Så vi har fortsatt denne modellen, siden vi nå jobber med ting som han er ofte med tid å gjøre. Så vi bytter ut denne I-indeksen med en T. Det er ofte det man gjør når man jobber med tid. Men i tillegg så har vi en avhengighet i feilleddene. Så vi har igjen så er denne feilleddet her, den oppfyller alle de kravene vi har satt tidligere om at de ikke har korrelasjon og har konstant varians. Så vi har hatt feilleddet i dag, det er avhengig av feilleddet i går, som igjen er avhengig av feilleddet dagen før der, og så videre når man snakker om dager. Og det er en type vanlig måte å modellere det på, og se på det på. Og vi skal se litt konsekvenser av det her. Når man, ja, hvordan det blir seende ut da, i praksis. Så for det første, så må vi sette noen begrensning. Verdien av den her, den må være mindre enn 1, eventuelt mindre enn, eller større enn minus 1. Den må ligge mellom der. Hvis ikke, hvis den her er 1,5, da, så vil jo det her vokse til uendelig etter hvert. Og du får det som kalles en ikke-stasjonær prosess for den her for det her feilleddet. Så det der må vi kreve for å få stasjonæritet. Og når vi har satt de begrensningene, så kan vi gjøre litt rundt det her. Som sagt, den hadde null i forventning og null i og konstant varians, de samme betingelsene som vi har har satt. Vi sier alltid at den første feilleddet da, altså E1, den har forventning 0 og
og varians lik ja, det samme som den her. Den her vel. Eller en eventuelt da, hvis man gjør det enda enklere. Og så bygges det jo på utover som man bygger modellen. Men videre så har vi en litt noen resultat når det kommer til de her feilleddene. Når vi har det på den formen der, så blir jo forventningsverdien blir jo e t minus 1 pluss til feilleddet. Og den her kan vi jo begynne å nøste opp helt tilbake til den første, ikke sant? Hvis vi vet at den der er jo like et minus 2 pluss enda en vt og bare nøste opp helt tilbake til vi sitter igjen med e1 da, eller epsilon 1 pluss en haug med sånne som har forventning 0. Så det blir jo forventning 0 det også. Videre så er variansen da til den her epsilon t. Oi, skal det selvfølgelig være en ro foran der. Er jo variansen til det her. Og jaha. Og hvis man begynner å nøste opp i det, vi skal ikke ta alle leddene her, så finner vi i hvert fall at variansen til nå har ikke jeg skrevet hva den er, det er jo den variansen til hvert av dem her, over 1 minus rho i andre, vel? Ja. 1 minus rho i andre. Og da kan vi igjen finne kovariansen mellom t og t minus 1, som er jo det vi er interessert i. Det er det som er autokorrelasjonene her, da. Så hvis vi tar så kan vi finne at ja, nei, det var jo vi, ja, vi skal ikke jeg tror ikke vi skal utlede hele veien. Jeg tror vi bare skriver det opp, og så finner vi at den er sigma rho ganger den her sigma ny i andre over 1 minus den rho i andre. Så det er rho ganger det her variansen. Og generelt da, så har S dager for eksempel tilbake i tid, så er den her rho S sigma i andre 1 minus rho. Det er ikke veldig vanskelig å vise, men jeg tror kanskje dere har fått nok sånn tekniske ting i dag, egentlig. Så vi skal i morgen skal vi bruke alt det her og se at bak det tekniske så er det nødvendigvis ikke veldig vanskelig. Men det er veldig greit å ha sett det. Så kovariansen, når du begynner å gå lenger og lenger bort, det er en funksjon i den her roen i her, den som vi sa må være ikke kan være større enn 1, så den blir dør ut sakte etter hvert, avhengig av hvor stor den her kovariansen er. Så, eller kovariansen, så er den roen er. Så her, autokorrelasjonsfunksjon med ro er en halv, altså at den epsilon er like en halv epsilon t minus 1 pluss det her feilleddet, og at det feilleddet har varians på 1. Det er jo helt sånn generelt. Så ser du at autokorrelasjonen er høy, og så dør den sakte, men sikkert ut. Og her når vi er, hvis jeg sier at det er
kan jeg nesten si at den dødde ut nedi her, og egentlig den ikke veldig signifikant. Men nå vet vi jo, ikke sant, vi har aldri estimert noe her. Det her jo puttet rett inn en formel, så vi vet jo at det jo en autokorrelasjon her, men hadde det her vært en estimert en, så trekker man ofte et konfidensintervall, og så sier vi at det der skyldes støy i dataen og så videre, og det er ikke signifikant. Men i alle fall, sånn type det ser ut, det ser litt helt likadan ut hvis du begynner å modellere data i EVIUS, men jeg mener dere har sett på autokorrelasjonsfunksjonen her allerede, men vi skal se på den litt mer i morgen, og prøve å få litt forståelse ut av det. Og være sikker på at vi forstår det vi gjør, og prøve å tolke litt resultatet og så videre. Igjen, vi kan lage en modell på bakgrunnen av det her, som oppfyller den her Gauss-Markov-kravene. Vi har gange inn her for den første, og så videre så har vi en modell når t er større enn 1. Da. Ofte når man har sånn tidsserie, så må man gjøre et sånn her initiell for å få i gang ned greiene, og så har man noe etter det. Problemet er jo at når du har data, så kommer de ikke med en sånn her levert. Hvis du ikke har laget, som sagt, hvis du ikke har laget dataen dine selv, så vet du ikke den der. Vet du ikke om den eksisterer engang, eller om den er null. Og det er jo det vi prøver å finne ut. Det er jo det som er målet. Har vi autokorrelasjon i residualene? Og da er det hovedsakelig den der vi skal estimere roen. Vi starter med den her igjen. Den her egentlig i bunn og grunn en lineær regresjon på forrige observasjon da, på residualene. Når vi har estimert en modell med OLS, så vil vi få et feilledd, ikke sant? Og det her er jo egentlig akkurat det samme som vi har gjort tidligere med den beta-hatt, bare at nå estimerer vi den her ro-hatta som er i den her modellen. Og da er jo selvfølgelig det vi prøver å finne ut til, er den her null. Tilfellet den er null, så har vi ikke noe autokorrelasjon. Er den ulik null, så har vi autokorrelasjon. Er den negativ, så har vi jo negativ autokorrelasjon. Det kan vel være. Det er vel ikke så mange. Det er en del eksempler i mange andre disipliner, men innenfor økonomi, så er det kanskje ikke så. Det er vel noen der, men jeg kommer ikke på akkurat noen gode eksempler for. Men den positive autokorrelasjonen er jo vanlig å finne. Altså at feilleddet da i dag er avhengig av feilleddet i går og så videre. Og igjen, vi har en Durbin-Watson-test som heter. Vi dropper hele utledningen av den. Og så setter vi den opp, rett og slett. Setter den opp sånn. Så det betyr jo at den er litt vanskelig å tolke også. Det er en tabell i boka for når den er signifikant og så videre. Jeg mener at du kan få ut de nivåene i EVIUS rimelig greit, så du slipper å ta en diger statistisk tabell å slå opp i. Men i alle fall, hvis du ser at den er null, at vi ikke har noen autokorrelasjon, så vil den jo være rundt 2. Har vi positiv autokorrelasjon, så vil jo denne testverdien være lavere enn 2, og høyere enn 2 hvis vi har negativ autokorrelasjon. Så det finnes noen andre tester, og type sånn, asymptotiske t-tester og så videre. Men denne er meget veldig mye brukt, og ja, er grei å ha med å gjøre.
Så når man kjører det her på residualene sine, så om man får positiv autokorrelasjon, så er det jo vanskelig å tolke noe særlig ut ifra den modellen du har. Så da må du kanskje begynne å vurdere om du har spesifisert modellen riktig. Og det er jo det egentlig alt det her handler om. Som vi snakket om i starten. Vi hadde tre muligheter. Og vi hadde laget litt forskjellige estimatorer og så videre. Problemet med dem er jo at hva er tolkningen av resultatene du får? Du har transformert det gangen med matris og så videre. Det er ikke helt rett for om du kan jo transformere det tilbake, ikke sant? Men det er grisatt å gjøre. Så, og ofte så er det vanskelig å tolke det og gi en god tolkning av resultatene på bakgrunn av sånne ting. Så det vi ønsker å gjøre er hovedsakelig å teste for det her. Og ta hensyn til det og tilpasse modellen. Men som stressa det i går også. Ikke start med en haug med variabler og hive inn det som IVUS sier signifikant. Da, og selv om du ikke har autokorrelasjon eller forskjellig varians i residualene dine, så betyr det jo at modellen din er bra. Absolutt ikke. Du må ha et grunnlag for å velge en modell. Nå er jo ikke det nødvendigvis så lett å lage mye eksempler der dere skal hive inn masse variabler dere får lage en modell selv i det kurset her. Men det er jo når man faktisk skal bruke det til noe, så er jo det veldig viktig. Og igjen, så er det her verktøy da for å teste om modellen din faktisk er tilstrekkelig, eller om den har store mangler ved seg. Yes, da er vi jo ferdig i god tid til den presentasjonen. Det var 11 det begynner. Det var rektor en kopp kaffe først da, så... På presentasjonen.